20 på ankeren, det er 0977. Haugen styrer gutta mine, snuten kjører kun forbi. Du fucker ikke med meg, for da viser jeg deg gatteren. Gir deg tre slag i trynet, ass ved midnatt ut for makkeren. Haugen styrer, stedet mitt. Velkommen til en helt ny video her på min kanal. Jeg har sminket meg bare for å lage video. Jeg tenkte bare å se litt fresh ut på en video for en gang skyld. Som dere fleste vet, og alle snakker om det, sånn ser alle. Hvis du går inn på TV, det er det første du ser. Hvis du går inn på telefonen, så er det første du ser liksom på VG, på... Ja, på alle sånne slags Facebook og... Snapchat, TikTok i hvert fall. Alt det der, og det er korona. Jeg tenkte å snakke litt om det i dag, fordi det er helt sykt hvordan disse dagene har blitt. Og jeg beklager bare lyset hvis det er galt, men jeg har litt sånn naturlig lys inn. Jeg håper det er bra lys. Til og med lagde en dans om det, til og med det er mye sånn greier på TikTok og sånne ting. Og jeg synes hele greia er egentlig veldig skummel, fordi... Jeg synes media overdriver veldig, eller jeg synes det lager så stor sak og liksom skaper veldig mye frykt. Og selvfølgelig så skal man skape frykt da det smitter ekstremt fort. Det som jeg kan litt om det da, eller det som jeg har hørt og lest om, er at det viruset her, koronaviruset, er liksom, det smitter ekstremt fort. Det smitter veldig mange. Men det er ikke så farlig. Det er egentlig ikke så farlig så lenge du er frisk og sånne ting. Men det er liksom farlig for de som er mer gamle eller eldre. Og hvis du har lungesykdom, eller har astma, eller har kols, eller vet ikke. Eller hvis du er liksom syk da. Eller kreft, for den saks skyld. Det er de det er farlig for. Hvis du er redd der ute, ikke vær det. Så lenge du er frisk og rask, så er det ikke farlig for deg. Men jeg skjønner at du er redd for å bli smittet, for at du smitter familien din. Kanskje noen i familien din som ikke tåler det. Og den frykten går jeg litt med også. Så det er du ikke alene om. Og det er alle i Norge opplever det her nå. Og jeg vet det blir veldig kjedelige dager. Folk må, de fleste holder seg hjemme. Det er skoler, barnehager. Alt har blitt stengt. Alt har liksom bare blitt stengt. Det er sånn... Det er ikke noe å gjøre, det er ikke noe å finne på. Alle kinoer i landet er stengt. Det er noen få senterer som er oppe, men de stenger vel snart de også. Og matbutikken, der er jo folk som hamstrer, akkurat som at de tror at det ikke skal være noe mat igjen. Og sånne ting. Og det trenger ingen å være redd for, fordi ille er det ikke. Norge har nok mat, de har nok på lagret, og ingen trenger å bekymre seg for noe angående mat, fordi det har butikkene nok av. Så, men jeg synes det er veldig dumt da. Jeg synes det er veldig sånn, skaper veldig frykt til noe som egentlig ikke er så farlig, og jeg skjønner at man må rett og slett lage de reglene på grunn av de eldre, og på grunn av de som er i risikogruppen. Men det er liksom, det jeg ønsker da, at du kan finne andre tiltak, som at ikke alle må drive og holde seg hjemme. Altså, der finnes jo ikke folk i gatene lenger, det finnes ikke folk som er ute lenger, nesten. Alle liksom, hvis de skal ut, så har de bilen, liksom. Så det er liksom, du må finne andre tiltak, for det er veldig sånn... Og jeg skjønner på en måte at vi må liksom tenke på de som faktisk er i risikogruppen. Det er en veldig vanskelig krise vi er i nå. Og det er mange som kanskje mister jobben sin, som er
det er mange nå som er permittert fra jobben og sånne ting. Og det er veldig synd, fordi ja, det blir jo veldig sånn, Norge er liksom på vent, livet er liksom på vent nå, det er sånn, stenger seg helt ute, og alle er bare sånn helt usosiale, og vi må jo være i en periode nå, og det er viktig, viktig, som alle sier, og jeg skjønner at dere er lei hvis dere hører dette hele tiden, det er til og med jeg lei, men husk å vaske hender og, ha god hygiene, det er veldig viktig. Hver gang du har vært ute, etter å ha spist, før du har spist, da du har vært på do selvfølgelig, og sånne ting. Og så er det viktig å bruke antibak. Så det er rett og slett også det å hoste, hvis man hoster, host i sånn, eller i papir. For at, jeg synes også forresten at folk skal ha litt mer respekt. At det er mange som bare gir faen liksom, og bare drar ut. Og det synes jeg er ganske respektløst, og du vet aldri hvem du møter der ute. Det er mange som går med virus uten å vite det. Og da kan de liksom, hvis de går ut og bare gir faen liksom, så kan de rett og slett kanskje møte på en som er i risikogruppen da, og det er ikke bra. Da kan du faktisk være med og, på en måte, hvis det skulle skje noe da, med på forsøke at den dør, og sånne ting, og det vil du ikke. Så det beste er nå å være i karantene. Jeg er i frivillig karantene, og jeg er blitt litt forkjølet, så jeg vet ikke om jeg har det eller ikke. Men vi tester jo bare de som er, de som virkelig ikke skal, det er liksom de som er risikogruppen og sånn. Jeg tror ikke de tester sånn, så vanlige folk som meg på en måte, så er det synd på en måte, men det er jo ikke noe annet, hvis jeg, fordi jeg har det da, så er det ikke på en måte annet jeg kan gjøre enn å holde meg hjemme uansett. Så det er veldig synd, men så skjønner jeg også at jeg har ikke nok tester til å teste alle i Norge, det har de ikke. Men jeg tror at vi går heller i stua, det, jeg vet ikke om lyset er så bra, det tror jeg var mye bedre. Og jeg skjønner alle som virkelig har det, er veldig ensomme nå. Jeg er blant annet en av dem. Jeg er veldig mye ensom, jeg er mye alene. Og jeg er i frivillig karantene, fordi at jeg vil ikke bli smittet, vil ikke smitte noen hvis, ja. Det er flere som dør av influensa enn dette viruset, så, og gjennomsnittalderen på dette viruset er 89 år, og det er ekstremt gammelt. Så man skal ikke være så redd som liksom, alle media påvirker deg til, på en måte, at du skal være så redd. Gjennomsnittalderen er 89 år på de som dør, så ja. Og det er ekstremt kjedelig, men jeg prøver også å finne ting å gjøre, som å se på serier, se på film, gå turer, ta bilder kanskje, lage noe god mat, bake, eller rydde, som du ikke har liksom fått gjort, for det er så mye å gjøre på skolen og sånt, så det har du mulighet til å gjøre nå, eksempel, sånne ting som er nødvendig å gjøre da. Det er veldig viktig å ta vare på hverandre i denne perioden, i hvert fall på de som føler seg mer ensomme, de som er veldig redde, de som faktisk kanskje er yngre enn deg, som ikke skjønner helt hva som foregår. Herregud, vil du ikke fokusere? Fokusere! Ta vare på hverandre, rett og slett. Det er sykt viktig den perioden her. Så det ene tingen jeg ville snakke om, og så den andre tingen er rett og slett TikTok. På TikTok så, jeg reagerer veldig på, det er spesielt noen som er rett og slett sykt stygge mot andre på TikTok. Noen som lager seg anonyme liksom, brukere, eller noen er ikke det engang, det er liksom alle slags. Ja. Og da tenker jeg ikke på meg selv, for jeg er så heldig å nesten ikke få noe. Jeg er liksom mange som er utrolig snille, og jeg setter så stor pris på alle fine kommentarene jeg får. Det setter jeg så stor pris på. Jeg har opplevd så mye dritt i livet, og liksom på ungdomsskolen spesielt, så var det liksom, jeg følte meg aldri bra nok. Jeg følte meg liksom ikke en del av noen. Jeg følte meg, jeg fikk hele tiden sånn der, at jeg ikke var bra nok, rett og slett, hele tiden.
Og jeg fikk veldig stygge sånn der, at jeg burde ta livet mitt, at jeg burde gjøre ditten og datten. Og at jeg var rett og slett ikke galt. Uansett hva jeg gjorde, så var det gærent. Uansett hva jeg så ut, uansett. Jeg bare ble sykt lei. Utrolig lei. Og nå er det virkelig godt å ha for mange folk som liker meg for den jeg er. Og det setter jeg stor pris på. Jeg har opplevd så mye dritt, og jeg er virkelig lei det der, så det er sykt deilig å ha folk som setter stor pris på meg, ser på meg som et forbilde, og det varmer hjertet mitt og gjør liksom, det er utrolig godt. Men så er det noen som er på TikTok som kanskje gjør noe annerledes. Ta eksempel de der som driver og legger ut masse om sånn kristendom, og de som er kristne. Og de gjør liksom sin greie da. Men de får utrolig mye hat. Jeg går igjen og kommentarfelt det der. Altså, jeg holder på nesten å spy. Altså, det er sånn... Det er utrolig hva folk kan skrive, og hva folk... Det virker som at for noen så er det sånn at du skal være sånn og sånn og sånn. Hvis ikke, så er du ikke... Da kan du ikke være der, liksom. Det er sånn... Ikke sånn det skal være i det hele tatt. Folk er veldig lett for å dømme folk for den de er, for dem, fordi at de gjør noe annerledes for dem. Det er nesten skummelt i dag å være helt seg selv, for det er sånn, fordi du blir dømt, hvis du ikke er den og den og den, så er det sånn, du får hat, folk dømmer deg, og kan bare, jeg blir så irritert, for kan ikke bare folk la andre være som de er, enn at du skal alltid ha noe å si, hva de sier, hva de gjør. Og kanskje noen er litt annerledes, men godta det. Eller skriv hvordan går det. Bry deg, kanskje de ikke har det så lett. Kanskje de har ikke noen venner, kanskje de er ensomme. Og det å få en kommentar da, det vet jeg alt om. Det er hjerteskjærende, det gjør vondt, rett og slett. Du kan være årsaken til at noen av de du skriver til kan ta... Rett og slett gå så langt og ta sitt eget liv, og det vil du virkelig ikke. Du burde virkelig tenke på hva man skriver, fordi at de vil bare spre kjærlighet. De gjør ingenting mot deg, de er bare gode og snille, og da vil deg ingenting vondt. Hvorfor skal man skrive så mye stygt i det da? Da de sprer så mye kjærlighet, og de... Jeg kjenner jeg bare blir glad av å se på dem, fordi de... De er virkelig seg selv, og de gir rett og slett faen i hva andre mener. Og det er så, det er dem som man skal gi kred til, ikke de som prøver å være noen andre, ikke de som, alle som gjør noe bra, og alle som liksom, virkelig, ikke er som liksom alle andre, og bare følger flokken på en måte. Vær den du er, vær den du føler for, vær den du vil. Ikke, ja. Og hvis du får en hatkommentar, vær så snill og bare ignorerende. Ikke bry deg, rett og slett, fordi som jeg pleier å gjøre, jeg blokkerer dem. Men jeg heldigvis så får jeg nesten ingenting. Det er veldig sjeldent, altså. Men ja, rett og slett, jeg har hatt dritt i livet. Jeg begynner å bli liksom mer meg selv. Men jeg har enda en vei å gå, fordi at den mobbingen og alt mulig som har tråkket meg så veldig ned. Det var liksom, på ungdomsskolen så var det gruppegjeng som var liksom hele området der jeg bodde nesten. Jeg vet da faen hvem det var. Men, eller jeg vet om noen var. Men så var det liksom, hadde mange på Snapchat. Jeg godtok alle, og jeg angrer veldig mye på det. Jeg hadde ikke bra på skolen. Jeg ble mye utstengt og liksom... som ble stygt tykt med meg, og så hvis jeg tok igjen da, fordi at jeg følte det var nok, så var det sånn, fikk jeg skyld da, ja. Ja, og så begynte jeg å legge ut hvordan jeg hadde det på skolen, fordi jeg hadde ingen å snakke med, jeg følte at sosiale medier var min eneste utvei for å liksom legge ut ting jeg følte da, hvordan jeg hadde det, og sånne ting, og... så begynte flere og flere legge meg til og ditt natten, og så var det sånn
masse anonyme greier som drev og gikk virkelig mot meg. Jeg følte jeg fikk hele verden imot meg. Jeg følte at ingen likte meg lenger. Ingen, og de tråkket meg så ned, langt nede. Jeg ble syk til slutt. Altså, de prøvde alt for at jeg skulle ha det vondt. De, uansett hva jeg sa, så var det sånn, de skulle tråkke meg så ned. De skulle virkelig, og det var virkelig vondt. Det var ikke noe gøy, og jeg vet selv hvordan det er å virkelig få den mot seg. Og det er faen ikke gøy. Det er virkelig vondt, og det, du føler at hele verden går imot deg. Da liksom, jeg fikk så mye at jeg måtte, jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre med til slutt, men jeg på en måte bare godtok, og det var liksom noe jeg angrer på. Jeg visste, liksom, uansett hva jeg gjorde, så hjalp ingenting. Det var sånn, de hatet meg på en måte, uten at det liksom, folk var så lett å dømme andre, uten å liksom, du må bli kjent med personen først, før du liksom skal, ja. Du skal ikke gå og dømme andre, fordi hvordan de er, hvordan de ser, hvordan de snakker. Bli kjent med personen først, det er veldig viktig. Jeg følte rett og slett at hele verden var mot meg, uansett hvor jeg gikk, så var det folk som stirret stygt på meg. Og uansett hvor jeg var, liksom, så var det så jeg fikk blikk, jeg fikk... Og jeg ble rett og slett syk av det. Da de gjorde det, ingen brydde seg. Hvis jeg bare sa noe, da kom alle mot meg, liksom. Åh, det er så lei. Det var jeg dritt lei. Jeg hadde mye erfaring med mobbing og hat og sånt, så jeg vet hvordan det er. Så hvis du opplever og ser at noen andre får hat, vær så snill, si ifra, forsvar personen, stå i front for personen. Det er utrolig viktig. Du vet aldri hvordan personen har det fra før, og det å få hat, jeg lover deg, det tråkker personen enda mer ned, og til slutt kan det gå veldig galt. Det er så feig å drive hat. Det er så barnslig, og det er så feigt. Tusen takk for alle fine kommentarer, og fine meldinger, og jeg setter så stor pris på alle dere som skriver så mye fint til meg. Det varmer meg, og det er det jeg trenger. Og det tror jeg alle trenger. Alle trenger å få fine meldinger og fine kommentarer på det de gjør, eller ja, hvordan de er, eller utseende. Ja, uansett, bare ikke vær redd for å skrive noe fint til noen hvis du har lyst til det, fordi jeg lover deg, personen setter stor pris på det. Jeg har gått gjennom så mye dritt at mye av det er over, og det er jeg glad for, men jeg har fortsatt sosial angst, og jeg litt depresjon og sånt, så jeg må komme over. Så i denne koronatiden, ta vare på hverandre. Back hverandre opp. Spør hvordan folk har det. For det er noen som kanskje ikke har det så bra, og som sitter alene, og det hadde vært veldig fint med en melding, ikke sant? Det tror jeg folk setter pris på. Da de er litt alene og føler seg ensomme. Så oppmuntre andre. Oppmuntre dem med å sende meldinger, eller videochat, eller FaceTime, eller ja, hva du enn vil, så tror jeg det, vi må virkelig stå her for hverandre, vi må virkelig stå for hverandre, og spre masse kjærlighet via nett akkurat nå, fordi nå kan man jo ikke møtes og sånne ting så mye. Men så håper jeg at alle dere har det bra, og jeg vil dere alt godt. Må gjerne abonnere på min kanal, og like denne videoen. Viktig. Gjerne trykk på bjella ved siden av abonner-knappen for å varsle hver gang jeg legger ut en ny video. Du kan i hvert fall gi meg tilbakemelding på den videoen hvis du vil, på mine sosiale medier som står i infoboksen. Og der legger jeg ut liksom ting daglig for det meste. Jeg bruker mest TikTok, så gjerne følg meg der. Står i infoboksen, så... Så da, da snakkes vi i neste video. Ha det bra!